Men hei, hula hula folkens, og velkommen til en ny episode og sesong av Filmjøkene. That's right. Og vi ute med nye episoder nå. Hvor ofte blir det, Ivar? Det blir hver andre uke. That's right. Og vi starter sesongen med en 80-talls actionklassiker av Andy Sidaris, nemlig Hard Ticket to Hawaii. That's right. Spill temalåt, Karl August. It's a hard ticket to Hawaii. It's not paradise all the time. Uten playback og greier. Jævlig bra. Takk til deg, Karl August. Men ja, vi får vel bare hoppe rett ut i det. Altså, Hard Ticket to Hawaii. Det er jo ikke en film folk flest har hørt om. Nei, altså, men i likhet med andre kalkunfilmer så har jo folk stiftet kjennskap til den filmen her gjennom en scene på YouTube. Oh my God! Nei, ikke den. Garbage Day! Nei, ikke den. Vi snakker om... Eller vent, vi sparer den til slutt. Ja, ok. Ja, det er bedre at vi tar den til slutt uansett. Ja, for det her er en liga for seg selv i total what the fuckery og absurditet. Yes. Og Alex, hva handler Hard Ticket to Hawaii om? Det skal jeg fortelle. I filmen følger vi de freske babesene Donna og Taryn, som jobber som øyvoktere, helikopterkjørere. Jeg er ikke helt sikker på hva de egentlig jobber som, men de er i hvert fall store fans av Andy Sidaris tidligere filmer. Taryn, you have a Malibu Express poster hanging over your bed. The store threw it in for free. I thought you'd get a kick out of it. Og jobbmøtene, de ble holdt toppløse i boblebadet. Let's unload and hit the jacuzzi. I do my best thinking there. Høres ut som en bra jobb, eller hva? Ja, sign me up. Det burde for øvrig nærmes at disse babesene spilles av noen ikke mindre wundersjøene enn Playmate of the Month, mars 1984, Donna Spear, og Playmate of the Month, juli 1985, Hope Marie Carlton. Playboy-modeller i hovedrollen? Slettes ikke verst. Nei, og ikke bare er de trivelige å se på, men de spiller faktisk helt greit. Ja. Og som om det ikke kommer godt nok fram via titelen, så foregår altså denne filmen på Hawaii. Og her må jeg si at Andy Sidaris virkelig har fått landskapsbilder for alle pengene. Det er nesten så du forventer at John Hammond skal komme inn hvert øyeblikk og si There it is. It's a hard ticket to Hawaii. It's not paradise all the time. It's a hard ticket to Hawaii. Andy Sidaris, he spared no expense. Uansett, Donna og Taryn roter seg opp i fluks med hurlumhei i det de oppdager ulovlig diamant- og narkohandel på øya. De driver litt hobbyspionasje med en VHS-kikkert. Ja, that's right, VHS-kikkert. Og finner ut at det hele er drevet av en russisk mafiadude med kloke, men spydige kommentarer. If brains were birches, you'd have a clean cage. Kødder ikke med han der? Nei, men disse jentene da, vet hvordan de skal håndtere sånne bad guys. Freeze! That's right, med ninjastjerner. Ja, men de har jo ikke uendelig med ninjastjerner da. Så da er det godt at tøffingene Rhodey og Jade ankommer øya. To hemmelige agenter da, som har kofferten full av anabole steroider og bazookaer. The bazooka, Rowdy? It's the only gun I can hit a moving target with. Har du noe fakta på disse, Karl August? Tja, jeg synes det drar kjensel på Rhodey. Om ikke takk feil så er han Ron Moss fra Glamour, den såpeserien som gikk på TV Norge. For våre seere som digger glamour, så er jo det helt klart en innertier. Glamour forelsker seg i hytt og pine, men i Hard Ticket to Hawaii er han egentlig mest opptatt av å skyte bazooka. Og han Jade-fyren, hvem er han? Profesjonell kickboxer, det er han i hvert fall. Det kjenner jeg på teknikka. Han er spilt av en viss Harold Diamond, si der og noe. Harold Diamond? Ja faen, det er jo han fyren i Killing American Style. Og hvem har laget Killing American Style? Ja, faen, det er jo ingen ringere enn Amir Shervan, fyren bak Samurai Cop.
Jeez, altså det her er jo ikke tilfeldig. Denne filmen var jo skapt til å bli B-filmgull. Men uansett, nå må vi ikke glemme en vesentlig del av plottet her som vi enda ikke har nevnt. Nei. For her får du ikke bare servert Playboy-modeller som må teame opp med en såpeoperastjerne og en kickbokser for å slåss mot russiske mafiabosser med bazooka ninjastjerner mens de kjører crosssykkel. Nei, for på flyet til denne øya har det også havnet en blodtørstig slange. Og det er ikke en hvilken som helst slange. That snake they have is dangerous. It's contaminated. Den er nemlig infisert med kreftsyke rotter. Now that snake has been infected by deadly toxins from cancer-infested rats. Og alle vet det at slanger som er infisert med gift fra kreftsyke rotter, ja, hva er de, Iver? De er dritfarlige. Jævlig farlige, ekstremt farlige faktisk. That snake don't do anything that don't get near it. Hvem står bak dette her mesterverket? Jo, vi nevnte det innledningsvis. Det er en dude som heter Andy Sidaris, og han var hovedsakelig produsent innenfor sport og TV og sånt. Men i en alder av 54 så fant han plutselig ut at han skulle begynne å lage actionfilmer med Playboy-modeller i hovedrollen. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Og hvem var det som var produsenten hans på de filmene her? Jo, det var kona hans. Yes, Arlene Sidaris, som for øvrig var helt bekvem med at mannen drev og lagde film med hotte Playboy-modeller. Null stress det. But when he was going to do the first of this series, which was Hard Ticket to Hawaii, we were going to put up our house as collateral. He said, well, honey, if you're going to put up our house as collateral, I think I better be writing the checks. Skikkelig radarteam det der. Men for å si det sånn, Hard Ticket to Hawaii, det her er jo en sånn type film der du bare får servert den ene absurde scenen etter den andre. Ja. Du har blant annet en fyr som blir drept med en frisbee. Vi får servert classy sjekkereplikker. I'm gonna give you the best seat in the house. Oh, and where's that? You can sit right here on my face. Smakfulle asiatiske imitasjoner. A man with deadly hands must be very careful while slapping on aftershave. Latinamerikanske sumobrytere. El favor necessary to Calioso, mi amigos, at el restaurante. En skalla transvestitt. Og sexscener med stor innlevelse. Donna, you're the greatest. Ok, det her er en crappy film, men han virker til å være lagd med genuin entusiasme, og er samtidig liksom så proppfull av ville ideer som jeg aldri kan se for meg at en Hollywood-produsent ville tillatt å slippe gjennom. Og det gjør filmen bare ekstremt underholdende. Ja, og her kommer vi jo da til filmens Grand Ouvre, som da er den legendariske scenen vi nevnte til å begynne med. Ja, han har kanskje ikke blitt like legendarisk ennå som Oh my God! Garbage Day! Eller You are taking me apart, Liza! Men vi synes denne her scenen er hakket mer sprøytende gal og moro. Her kommer han! Ok, fram med skateboardet. Here's the gun, skater. Blow him away. No problem, baby. Oppblåsbar barbarodokke. Wow! Og shotgunnen, se her ja, nå er vi i gang. Nå er vi i gang. Og hva skjer så? Bam, bam! Jade, how bad you hit? Null stress for Jade. Han har blitt skutt før. But I'll live. Let's get that turkey. Ok, og nå kommer vi til høydepunktet i scenen. Bam! Wow! Og for all del, ikke glem Bam! Wow! Det her er det vi på godt norsk kaller en what the fuck-scene. Det er litt i likhet med karatescenen i Pieces. I Pieces hadde regissøren tilfeldigvis tilgang på Bruce Lee-imitatoren Bruce Lee den dagen, og slang han dermed inn i filmen uten mål og mening. I am out jogging, and next thing I know, I am on ground. Something I eat. Bad chop suey. So wrong. Her i Hard Ticket to Hawaii hadde Sidaris tilgang på skateboardmesteren Russell Howell, så hvorfor ikke lage en helt random scene med han? Man, he must be smoking some heavy doobies.
sånt blir det what the fuck-scener ut av. Du har verdens mest absurde plott, og det er gøy fra ende til annen. Han er ekstremt underholdende. Så det her er liksom en sånn type B-film som er bare så perfekt å se en vennegjeng over noen øl. Og så gir han jeg slår til med karakter 8 av 10 eksploderende barbardokker. Og karakter, Ivar, hva sier du? Nei, altså det her er jo den ultimate sommerfilmen for alle som liker cheesy actionfilmer da, med Playboy-modeller og vi har jo nevnt det meste her som er verdt å nevne. Girls, guns and G-strings, det er det går i. Der har du jo beskrivelsen basically. Så jeg tenker altså da 8 av 10 VHS-kikkerter, det er greit altså. Og da må jeg bare si en liten shoutout. Tusen takk til Martin Hauge fra Playcom Østfoldhallen for alle, ikke bare denne her, men han har gitt oss donert masse VHS-er, fete filmer. Blant annet så ga da Martin oss denne her heftige samleboksen av Andy Sidaris sine filmer, og da går det da i Girls, Guns and G-Strings. Og det var via denne for første gang fikk sett Hard Ticket to Hawaii, så tusen takk, Martin. Og er dere i Østfold, nærmere bestemt Fredrikstad, så går det jo an å ta seg en tur innom Playcom-butikken hans. Dette er genuint filminteresserte, trivelige folk. Yes, så da er det bare å sjekk ut Filmjunkien igjen om 2 uker, for da har vi en ny spennende episode. Ja, vi kan røpe at det blir noe i Splattergata. Muligens. Vi ses om 2 uker. Hei, Karl August, har du bladene mine nå? Jo da. Karl August, hva faen? Sorry, det ble litt mye gris her når jeg lagde glassur til kaka mi.